Hundeglefs på søndag, utestengt på mandag. Jeg synes det er fantastisk å være en klubb hvor man tør å stå på barrikadene politisk for å fjerne undergrupper og ukultur. Men LSK får stryk av eksperter på supporterkultur. Hvis man utestenger folk på grunnlag av at de har en eller annen tilhørighet til et miljø som klubben ikke liker, så kan det være problematisk og virke provoserende også. Ja, hvis det er folk som føler at de uberettiget blir stengt borte fra kanskje noe av det de brenner mest på fotballen, så vil det kanskje skape casuals-gruppering eller skape grupperinger som igjen vil lage bråk. Vålerenga og Klan har til tross for flere stygge episoder langt borte fra fotballarenaen valgt å ha et samarbeid med sine casuals-gruppe. Noe av det aller viktigste vi gjør, tror vi, er å prøve å søke en gjensidig respekt, prøve å skape forståelse. Vi har ingen dialog med casuals-grupper, og vi ønsker ikke noe dialog med casuals-grupper.